Satan, en forbannet bunker. Jeg tror det skal komme ned her. Satan, jeg tror jeg går opp hit, jeg skal se om at jeg finner meg et eller annet falskap. Hvem er det der? Ja, det er med. Omelett. Deilig! Å, faen, det er du med! Jeg vil ikke gjøre det heller, jo faen! Det er kuffelig litt av en intro vi hadde da i dag. Men, du så det vel rett. Vi har da med han Gabriel Lundsen, jeg ikke husker helt navnet på, men han her. Hallo! Han her er da en gjest da på min kanal da. Er jo da FM.fn0 da, på denne gangen. Og, eller, ja. Uansett så skal vi da teste ut en ny energidrikke, eller en som er, har vært en god stund. Og i dag så skal vi da teste ut Battery Blueberry. Jeg har jo tids med. Vi begge har det, altså det er forventet. Altså hvis jeg hadde tatt ut tismetest og det hadde vært positivt, da har jeg faen ikke blitt forbauset. Det er 10 ganger positivt, så... Ja, ok, men vi skal nå teste den her ut da, og... Ja, god lyden. God lyden er perfekt, ja. Yes, sir. Og... Altså, du får vel en sånn fin sånn blåbær-smak, veldig sånn fabrikkelaget. Ja, sånn, laget på et laboratorium med sikkert noe narkotika, ja, vannet på til LSD oppi denne her. Gamle Coca-Cola-oppskriften, yep. Der har vi det. Jeg ønsker at de får det tilbake, den gamle oppskriften. Nice. Men, skål! Samme jævla kemikalie, blåbær-smaket, veldig sånn, litt sånn utvannet, men... Den er god. Den smaker kjøpingsblåbær. Du vet, ja. Du vet jo det her som er blå på utsiden, altså et sånn hvit inn på utsiden. Å, ja. Ellers så har du de her jævla blåbær-yoghurtene du får kjøpt. Ja, det der, ja. Yes, sir. Og så er det morsomt salt, det står limited edition, men som alle vet da, det er at når de... Den er ikke limited, så den holder seg der. Får en jævlig god styr. Ja. Nei, så jeg vil ha skåret den her av en solid... 8 av 10, faktisk. Åja, såpass, ja. Yes. Jeg tenkte jeg skulle ha sagt kanskje 7 av 10. Ja, kanskje kommer vi ned litt på en 7,5, fordi at den er god, men det er ikke... Det er du kjenner fabrikken. Ja, du kjenner liksom at den er laget på laboratorium, og sikkert putter med litt LSD oppi. Yep. Sikkert derfor at jeg så en viss person nedi der en plass. Ja, sikkert. Yes. Ja. Nei, men jeg tenker at... Dette var det for denne gangen, og vi ses en annen gang da, og kjør jo, kjør outro. Ha det. Heng deg selv. Men, jeg tror vi glemte noe. Ja, sant da. Omelett. Deilig!